Larsen, Kokkim, lengst unna meg, nærmest meg, sportsjef Simon Mesfield. I midten, Tom Nordli, som ansatt som ny hovedtrener for LSK I de to kvalikkampene mot start, førstkommende lørdag og onsdag 11. desember. Vi kjører en først og felles variant her, og så blir vi en til en etterpå. Vi kan starte med å ønske Tom, eller vil Kokkim si noe? Jeg tror jeg starter hvis jeg helt skal få sagt noe I den forsamlingen her. Sånn, så da innleder vi med styreleder Morten Kokkim. Ja. Nå har Lillesund Sportsklubb kommet til en situasjon at vi nødt til å spille to kvalikkamper for å overleve I Eliteserien. Og da vi veldig glad for at vi har fått engasjert Tom Nordli til å lede laget I de to kampene. Vi tror at Tom den mannen som sannsynligvis best kjenner laget bortsett fra de som jobber I klubben. Og I tillegg så kjenner han jo start godt, så vi tror at Tom den mannen som har størst sjanse for å gjøre at vi fortsatt holder oss Eliteserien, så vi ønsker Tom velkommen som leder laget vårt I de to kampene som starter da borte på lørdag I Kristiansand. Så Tom, velkommen. Takk, takk. Yes. Først og fremst så har jeg lyst til å takke Jørgen Lennartsson for forsøk. Ja, han har hatt mange forsøk I høst på å få til å snu. Dessverre så fikk vi det ikke til. Da, som styreleder sier, så har det vært en vurdering på hva vi må gjøre inn mot de kvalikkampene, og da falt vi på at Tom Nordli den som best skikket til å ta den jobben. Tom har en klar idé om hvordan han skal angripe de to kampene. Tom har en klar idé om hvordan han skal stille opp laget vårt. Han har en klar idé om hvordan vi skal holde plassen I Eliteserien, og derfor har han fått jobben. Så Tom, scenen din. Ja, det skjer fort I fotball. 120 besvarte når jeg våkner I går. Ja, det var jo før LSK kontaktet meg ved lunsjtid I går, Det var jo spekulasjoner, og det var jo et dilemma for meg, for jeg har jo kontrakt med Scheid og vært der I 4 år nå. Samtidig så jeg født og oppvokst 2 langpasninger herfra, og det moderklubben min, og jeg tar jo en sjans I og med at for at det ikke skal bli noen kompensasjon til Scheid, så må jeg terminere den kontrakten, og jeg spurte jo kona, kan enda stå uten lønn I januar, og da svarte jeg bare, har du ikke tenkt å greie dette? Så det jo backing derfra. Så jeg føler at jeg har erfaring både på godt og vondt fra de situasjonene her. Og som Simon sier så kjenner jeg start godt. Og jeg kjenner LSK kanskje veldig godt. I hvert fall til å være en ekstern fyr. Og jeg en kompis og en venn av Jørgen. Og vi har hatt våre lunsjer sammen og... Jeg sa jo til henne at trenger du noe om start, så får du ringe meg, og det var jo kvelden før vi stod sammen her I studio. Så han en fagmann og en hedersmann, og det kunne like godt vært jeg som stod I den situasjonen en annen tok over etter meg. Sånn som menneske synes jeg det leit, men det sånn mekanismen I dette gamet. Så alt klubben har opptrådt rødde overfor han, og for trenerforeningen overfor meg, og da gjenstod det å si om Scheid godtok det her, og... Og om vi ble enige her I Lillestrøm, og dette en utfordring som jeg synes optimal. Og målet å stå I ring sammen her på onsdag neste uke, og ha greid det sammen med de som her. Så det vel en ultimate utfordring og målsetning. Så jeg alltid spørsmål om mye kan det påvirke en gruppe på 5-6 treninger og 2 kamper. Og det jo sånn at de som spiller har spilt 1500 kamper I sitt liv før, så det ingenting som kommer til å skje nytt, hverken I Kristiansand eller her. Vi kan spille med en mer, en mindre, snø og ikke snø, høyt og lavt press og så videre. Så det handler på en måte å få fram mer. Og jeg kjenner til det fra Scheid, så fort vi hadde rykket ned der, så vant vi jo 2 neste kamper. Så dette handler mye om det mentale, og sette kryss over det som vært, og så... Fokusere på det vi kan gjøre noe med, og sette hverandre I en posisjon vi både trenere og ledere og spillere får bruke sine beste egenskaper og spisskompetanse. Og det fokuset. Og det jo sånn at Rolling Stones spiller bedre på Wembley for 100 000 enn I kjelleren på Rockefeller, så vi kan jo ikke grue oss til å spille på 3-4 000 borte I Kristiansand. Og alle som har LSK-drakt på seg, jeg tror alle som på tribun skal ønske dem var en av de LSK-spillere, og det også få lov å bruke den. Å være offensiv I forhold til det, og så min innstilling at det å spille viktige kamper
mer utfordrende for vinnere enn å være nummer 7. Det som å få 3,5 i snitt på videregående. Det akkurat bra nok til at læreren og foreldrene dine ikke forbanna. Og da kan du jobbe i kommunen og ha det trygt og godt, men dette handler om toppidrett. Og så får jeg prøve å trykke på de knappene, men det handler ikke om å lære så mye nytt. Det handler om å strukturere litt noen få nye ideer, og så handler det mer om å få fram det de kan fra før. Og det ofte sånn med trenere og spillere at vi analyserer mye når vi taper. Og hvis vi vinner, taper med ett mål og har vært gode, så analyserer vi og finner ut hvorfor vi har vært dårlige. Eller tapt, og så hvis vi vinner på tur, så sier vi et godt lag vinner på en dårlig lag, og så analyserer vi ikke noe mer. Og jeg mest opptatt av å få gutta til å tenke på sist gang de var gode. Hva tenkte de, og hva gjorde de sist gang de var gode? Å få til å spille en film opp i hodet der, tross alt folk som gjorde en bra vårsesong og ble cupmestre for en liten sesong siden. Så det her det mye kvalitet, og det min oppgave som leder å prøve sammen med trenerteam og få lokket fram angrepsvilje. Og ikke angst i forhold til konsekvenser. Det vel... Så jeg har vært i de situasjonene, og det et eller annet som trigger meg med det, men jeg hadde nok ikke gjort en sånn type redningsaksjon igjen, for at det mange av dere i media som husker meg for det. Jeg har vært trener i 31 år og vært med en 4-5 ganger på sånne aksjoner. Som regel har jeg drivet med involveringspedagogikk litt mer over tid, hvis du kan kalle det 3-4 år i fotball for tid. Men når moderklubben spør, og jeg var her og ble cupmester i 2007 og dro ut herfra litt for smått, så det fordi jeg bryr meg om klubben av hjertet og at jeg har litt revansjelyst, litt vinnerskall i forhold til det. Det vel sånn det. Så det muligheter, to kamper, og jeg tror Start har minst like stort press som oss. For hadde vi møtt Koffa eller et annet lag, så hadde de hatt alt å vinne. Start har 90 millioner i budsjett og press på seg i byen for å prestere, så der tror jeg Lillestrøm og Kristiansand stiller ganske likt i forhold til det forventninger. Så får jeg se om, nå har jeg brukbar standing i Lillestrøm og Kristiansand, og et av stedene som vel Uglesett på onsdag. Så får vi se. Se hvor jeg skal flytte. Det vel det jeg har å si, egentlig. Hvis det... Spørsmål til noen i panelen. Øyvind. Som du skjønner, jeg har faktisk vært engelsklærer, om du tror det eller vært. Men jeg trodde jeg var dårlig engelsk, helt til Leif Øverland i norsk fotball i går skulle si knockout og sa knuck up. Så da følte jeg meg på høyden igjen allikevel. Nei, altså, vi coacher på norsk, og jeg tror det at... Men jeg kan ta det også først. Fordi at hvis jeg skal være meg selv på intuisjon og få fram på en måte replikken og det faglige, så tror jeg det viktig at det skjer på norsk. Etter vi to kamper vet jeg ikke hva som skjer. Jeg har jo gamblet litt og tenker jo på at jeg skal gjøre såpass godt arbeid og godt inntrykk at det mulig at de vil ha meg videre. Og, men fokuset bare de to kamper. Jeg tror det ganske avgjørende hva som skjer da. Så det ikke noe intensjon eller opsjon eller noe som helst om hva som skjer videre. Så kan hende jeg søker en... budjobb i VG i januar. Vi får se. Men er det fordi du er ferdig i skjeg? Ja, det terminert nå for 5 minutter siden, samtidig som jeg skrev under der. Og det jo litt for at jeg hadde jo en klausul hvor det kostet en del penger å frigi meg, og jeg måtte jo si fra meg på en måte lønn og en del ting der for at det ikke skulle koste noe for Lillestrøm, for det jo brukt sikkert økonomi på han som har vært her, og minus salg av spillere og så videre, så jeg har ikke gjort dette for penger sin skyld. Jeg har på en måte gjort utfordringer med hjertet, så håper jeg det fører til noe mer etterpå. Jeg lever i nuet. Kan du si noe på noen minner her, at dere må fjerne en trener, og så få inn en nye, og så skal dere ha en trener fra januar, og så faktisk om underskudd. Hvordan ser du ut for Eskolen? Økonomien blir jo ikke bedre av å avvikle forholdet med Jørgen, som hadde kontrakt ut neste år. Nærmere beløp, det har jeg ikke noen kommentar til. Men det blir selvfølgelig ikke noe. Men hvordan ser du på det? Det har vel kommet frem at vi går med et underskudd i 2019. Ja. Det vil bli lagt frem på årsmøtet i slutten av februar. Flere spørsmål? Reda Solli? Yes. Tom, du bryter av kontrakten med Scheid, som kvart ut. Det gikk kjapt, altså. Det har jo vært litt sånn med Erling Geir, som ikke er formannleggende, og Jørgen Bjerke, at de har vært egentlig, ifølge dem, da, glad
så länge jag har varit där. Jag har haft en 6 7 8 tillbud från in och utland men och det har varit lite omständigheter som har gjort att jag inte har gjort det plus att jag hade ett mål om att bygga upp Scheiden. Och det är klart att när man rycker ner och det blir på något sätt stadionerna utsatta och sånt, så var det lite längre väg med det projektet. Och jag kände lite att vi var med min insats i färd med att nå ett maxnivå vad vi kunde prestera utifrån de ekonomiska resurserna så jag har haft mycket möjligheter och valt att säga nej till elitserieklubbar i utlandet medan jag har varit i Skeid. Jag har syns det har varit en fantastisk klubb att vara i, även om det är allt uppslukande i och med att det är så liten organisation. Att jag har gjort allt från att beställa flygbiljetter till att nästan slå det banan. Så det är klart att det har varit krävande och tufft, men jag har mycket känsla för Skeid. Men nu kände jag att liksom kanske tiden var inne. Och när jag fick den, jag tror inte jag hade gjort det, hade varit någon annan klubb än Lilleström på det nuvarande tidspunkt. Så det är väl lite sån emotionellt akkurat det, men that's the name of the game. Dialogen startade ju också mellan LSK och Skeid och den dialogen var positiv från första sekund och efter vart så blev det ett lite annat scenario med att Tom och Skeid blev eniga så det blev inte en sak som LSK var involverad i då men de hade en positiv inställning och har uppträtt väldigt ryddigt och väldigt grejt för oss då i den situationen vi var i. Det är värt att bemärka så att det var ju Lilleström som kontaktade Skeid för att höra om situationen före han kontaktade mig. Så att det har varit väldigt röddig och bägge klubbar har uppträtt väldigt röddig och jag var väldigt upptatt av det också att när jag fick den telefon efter att de blev enig med att Jörgen skulle sluta men de var inte enig om kompensation och sånt så var jag upptatt av att förhandla eller prata med tränarföreningen och Jörgen och sånting och så och att allt där för jag har varit i en situation så många gånger själv att det handlar om att behandla varandra med respekt och det hela. Vi har kun haft fokus på dialog med Tom också, kun haft fokus på de två kamperna. Och så är det riktigt för klubben att ha en god evaluering efter denna säsongen, uansett vad resultatet blir, så att vi peilar ut vägen vidare när den tid kommer. Våra vänner från ferien har spelat. Hur gott har du följt på start och vad ser du om det vi har visst och det är ju så att jag har haft ett par möten med dem de sista par åren då med tränaren så jag känner att vara utifrån där och så där följer med på FVN och följer har ju kontakter så jag, till att vara extern så känner jag att det är ganska god kontroll. Jag vet självklart mycket om laget sportsligt med att vi har mött dem två gånger med Skeid. Och de har ju fått samla sig lite och har mycket goda individuella spelare och mer sörlänningar och mer samhåll i laget nu än tillfället var i vinter och vår. Så det man jag känner att jag har ett elitserielag på papperet så det man tas på allvar. Men akkurat sån pressmässigt så känner jag att det blir inte bara jubelång i Kristiansand eller med tillskott och sånt så jag känner väl att byn kräver nog där akkurat som här så jag känner att vi ställer ganska likt som mentalt sett. Da. Så jag tror jag inte det är helt sant att de är så rädda som Jesper Mathisen säger att jag ska komma. Tror det jag får inte jag är dålig som genombrottsspiss. Det är mycket Jim Rune, då var du mellan hem. Detta blir farligt. Nej, alltså kunsten i fotboll och som pedagog är att törre göra ting enkelt. Men så kräver en del kunskap att göra det enkelt. Hilsen Rema 1000. Så på måte så är det om att göra inte gapa för mycket, men det handlar om att vara tydlig konkret och det tror jag har några ämnen på. Och inte prata sig bort och så få övd på det hur vi ska främst och vi må dra till Kristiansand för att skåra mål och skapa trubbel för motståndaren, det må ju vara målet. Och så är det lite sån speciellt då. Jag har ju haft några av mina bästa år i Lilleström och i start så sånt sett, men nu är det full krig i 2x90 i Brunne. Jag trivdes i byn då. Men det var ju sån Rosenborg var på banan i 2005 och jag valde att bli där när vi ledde serien för jag var rädd Julius skulle sätta sig på mig. Så sa jag kona att ta Rosenborg för den gången start inte jag brukt för dig så sparkade de där och det blev ju riktigt.
Så det selvsagt det følelser, men nå handler det om faktisk at jeg har jo venner der, men det handler om, og det jeg har her, men det handler om også å stå I elitserien for Lillestrøm. Det the one and only focus. Det engelsk, vet du. Men afterwards, så... Ikke så verst her I brødden. Altså, vi gleder oss, Imrunde. Det blir moro, så får vi se om det... kommer noen flere folk I Kristiansand og at Lillestrøm Kanariefansen tar seg en tur og at det blir litt folk her den 11. Det fortjener klubba og rammen selv om vi langt inn I advent. Øyvind? Ja, du begynte jo å analysere snart allerede på Romerikets plan sin sending etter Sarpsborg-kampen. Betyr at du ekstremt godt forberedt og at du gir start litt hemmeligheter om hvordan du skal angripe dem allerede? Kan det hende, jeg ljugde så det renner av meg da. Nei, men det var jo sånn at jeg står der, jeg jobber jo ikke der, men jeg stilte opp 4 ganger for RB sånn når ikke vi har spilt selv. Og det var jo min tanke om motstanderen når jeg får spørsmål om det. Og ekstremt godt forberedt, jeg vet ikke, men jeg føler at jeg kjenner enkeltspillere og spillestilen. Nå det ikke så hemmelighet eller hva jeg står for da, for startsin der, så jeg tror ikke det blir avgjort på tegnebrettet, for å si det sånn. Og Joey Hardarsson som trener, var jo min sentral midtbanespiller I start. Og jeg var jo mentor for han I 2014 I Fløy, hvor vi var sammen en gang I uka når jeg var I Sandnesøl. Så jeg kjenner jo folket godt, for å si det sånn. Ja, kan man lære deg, tror jeg. Det var du som sa. Og slett ikke uttenking. Okay. Det var tull. Jeg tenker at vi sier stopp på fellesjansen her, så tar vi Nordli som starter da her. I stedet for at folk skal drive og koke rundt, så finner Nordli der, beveger seg nedover, så kan Kokkim og Mestvin begynne den andre enden. Kan ikke alle bare holde mikrofonen, så slipper jeg gjenta meg selv 10 ganger? Spillerne også tilgjengelige for Strat Barsberg. Det enige rett og slett. Gratulerer med ny jobb. Jo, det korteste jobben jeg har hatt noen gang. Så denne gangen så det mulig å fullføre kontrakt her. Hvordan føles dette? Det litt sånn ambivalent, fordi liksom jeg har jo lyst til å fullføre I Skeid, men samtidig så føler jeg at dette en opportunity for meg. Og så får jeg håpe at det inntrykket såpass bra at jeg kan fortsette I moderklubben min. Jeg var her I halvannet år sist og gjorde det bra, og så var kravet til resultatet enda skarpere den gangen enn nå. Så jeg har jo liksom sånn, jeg har godt forhold til Odd og Start og Lillestrøm spesielt, da, for det vel, jeg har jo hus I Skien I tillegg og mot lenge Kristiansand, så det blir jo de tre klubber litt spesielt, men det her jeg har spilt barndomsårene mine og født og oppvokst på en måte, så jeg sitter litt I hjerterota. Der. Dette en klubb du tidligere har tatt cupgull med, du har ledet til en fjerdeplass, og du sier at det moderklubben din, det klubben ditt hjerte. Si litt om den avtalen du nå har fått med Lillestrøm. Ja, den varer vel til neste onsdag. Det det du vet. Ja, det det jeg vet. Og så jo jeg litt sånn at jeg har tatt utfordringer I mitt liv, og kan jo stå uten jobb I januar, sånn sett. Men jeg følte at skulle vi komme I land her og Skeid såpass greit at de slipper meg uten den summen de egentlig skal løse ut for, så måtte jeg gi avkall på noe av mitt, og sånn sett så ønsker jeg Skeid lykke til å føle at jeg har gjort laglig toppfotballkultur sammen med teamet og styrer I Skeid. Fra å være nesten ned I 3. divisjon til å bli en OBOS-klubb, og med litt stang ut I år så var den nede igjen, så den litt sånn emosjonell. Men samtidig så trumfer det her, og jeg har vært der I 4 år, så det var kanskje riktig akkurat nå. Simon sier at dere kun har pratet om de to kampene her, og kun det. Du legger ikke skjul på at du selvfølgelig har lyst til å fortsette dersom dette blir et vellykket samarbeid. Ja, men jeg brukte ikke det I kontraktsforhandlinger for å garantere at jeg skulle få noe videre og sånn, for at sånn mekanismene. Jeg tror at hvis vi greier dette, så tror jeg at muligheten mye større enn hvis du ikke gjør det. Så spørs det hva slags inntrykk du får, men man kan ikke dømme meg helt for de 7-8 dagene her, eller, fordi at du må være såpass intensiv I situasjonsbestemt ledelse at du jo annerledes enn hvis det ville vært sånn som I Skeid I 4, hvor du må inn I huden på folk og behandle innadvendt og utadvendt litt forskjellig, så og der har du både missa og treffet, for å si det sånn. Så her må på en måte bli litt mer autoritært, og en bjellesau som sier vi går I den retningen. Det jo forskjellen på situasjonsbestemt ledelse og en sånn involveringspedagogikk over tid. Så nå må jo folk sette seg selv til å si og sette
de to oppgavene I fokus. Men det ingen tvil om at du ønsker en fast jobb her hvis du, hvis du får tilbud om det? Det kommer helt an på. Jeg jobber jo ikke her for tomflasker eller, eller hvis vi ikke har noen spillerstall og så videre, men sånn rent emosjonelt, ja. Kan du si litt om hva du tenker at du kan bidra med her, Tom? Han har nettopp pratet på inn- og utpust I tre kvarter I garderoben, men det dreier jo seg om å trykke på de rette knappene, få de til å være offensive I forhold til situasjonen, glede seg til å spille avgjørende kamper I stedet for å være engstelig for noe. Du får to ganger 90 minutter I stedet for en avgjørende næringskamp her. Det en litt annen setting. Du trenger ikke å bry deg om hva som skjer på Alfheim samtidig og så videre. Så sånn sett er situasjonen enklere, men en formidabel oppgave. Og så handler det om å ta start på alvor, men ikke på en måte tro at det blir lett på noen måte. Da. Men heller ikke frykte dem for mye, for det handler om at Lillestrøm må få fram noen av de kvalitetene som iboende I spillere, som de ikke har fått ut I det siste. Da. Og det kjenner jeg jo til for seg, altså, det stort sett mentale ting det går på, og får jeg se om jeg greier det. Du har jo vært I denne situasjonen her fire ganger tidligere. Ikke gått seirene ut av kvalik tidligere, Tom. Hva skal du gjøre annerledes en gang her for at dette skal gå? Nei, så kvalik, men da har jeg stort sett vært I lag, så, bortsett fra Sandefjord da. Hvis du husker den kampen, så var vel dommeren litt innblandet der, så inn I kvalik hvor du har hatt Vålerenga, så har det jo gått ned, men de sier det jevner seg ut over tid, så får vi se noe, men det tviler jeg på, men det handler om, jeg tror vi trenere skal være klare at flaks og uflaks litt større betydning I fotball enn det. Vi pleier å si at når vi har det med oss, så vi veldig taktisk dyktige, og når vi har det mot oss, så vi uflaks. Så jeg tror vel at det handler om marginer, men det handler også om de som får ut det meste av det de har I seg fra før, tror jeg I kampen, mer enn på tegnebrettet. Du en mann med mye følelser. I start så det et legendarisk klipp hvor vi ser at du står og roper mongohøns til spillerne dine. Dette en gjeng åpenbart uten selvtillit. Hva tenker du at de trenger fra deg? Hva skal du gi til dem? Altså jeg har vært I redningsaksjoner I Kongsvinger og I Viking. Det jo stor forskjell på et lag du tar over som har forventet medalje. Det må du få til å innse at de kan rykkene. Og så når jeg kom til Kongsvinger så hadde de rykkene allerede. Hvis jeg hadde begynt setningen med å si dere kan rykkene, folk, så hadde de druknet og glommet allerede. Så det to forskjellige, forskjellige innganger. Her et lag som har forventet kanskje topp 6-7. Og så har man hatt en spillestil, en utviklingsorientert spillestil. Og så begynner det å butte, og så skal man legge om litt. Og så har det ikke noe med Jørgen å gjøre, men det kunne like godt vært meg. Men det har med mekanismen å gjøre. Så her handler det mer om å få dem til å tenke på sist gang de var gode. Mer enn å vurdere hvorfor de har vært dårlige hele tiden. Så jeg opptatt av å gjenskape og videreutvikle det som har vært før, da, når det var bra. Helt til sist, du sa du snakket med kona di før du tok den jobben her. Fortell litt om den samtalen her. Nei, altså, det var sånn at jeg skulle til Kongsvinger, så spurte jeg 10 stykker om jeg skulle ta det. 9 svarte må du ikke finne på, og så spurte jeg kona, hva synes du? Så sa hun, vil du være så snill, så vil du ha meg ut. Det var litt plagsom å ha meg hjemme og se på God Morgen Norge og I reprise, tenker jeg. Så nei, hun sa jo det, at jeg sa det kan en ikke ha lønn I januar, så sa har du ikke tenkt å greie det? Så hun har vært med litt da, I 25 år, så jeg får ikke noe arm der, det var krav. Hva svarte du når hun sa, du har vel tenkt å klare det? Hva svarte du da? Ja, det meningen. Masse lykke til, Tom. Takk skal du ha for praten. Da har vi nettopp pratet med Tom Nordli, som Lillestrøms nye, forhåpentligvis redningsmann, tror og håper de. Tom Nordli sier til oss at han I utgangspunktet kun skal lede Lillestrøm I disse to kampene her, og nå skal vi oppsummere denne situasjonen sammen med Kristoffer Løkås. Ja, da var jeg kattet ut av sekken, Fredrik, et veldig interessant intervju du har med han. Hva trekker du frem av det intervjuet? Han jo en kar I godt humør, åpenbart. Han en mann med mye følelser, mye gode sitater, mye godt innhold der. Det blir ikke vanskelig for vår desk å vinkle på dette, tenker jeg. Han, det mest interessante jo den praten han har med kona si, hvor han sier at han prater med 10 personer. 9 av dem sier at du må ikke finne på å ta den jobben der. Og kona sier at det må du ta. Han tolker det litt som at han ønsket at hun ville ha han ut av hus, med et glimt I øyet der. Men han sier at han risikerer å stå uten jobb I januar og uten lønn. Men kona sier at men du har vel tenkt å klare dette. Og Tom, han har tenkt å klare dette. Til tross for at han har vært I den situasjonen 4 ganger tidligere.
aldri lykkes. Så vi får se. Tar en stor sjanse her da, med en trygg og fin jobb i Skeid. Hadde et godt prosjekt på en gang der, men velger å hoppe av det da. Ja, han gjør det. Nå har han nettopp rykket ned med Skeid også. Men han sier selv at han trivdes veldig godt der. Han har vært der i 3 eller 4 år. Så planen var åpenbart å fortsette der. Nå får han et tilbud om å gå tilbake til moderklubben sin. Klubben, som han sier, er klubben sitt hjerte. Men at det var et veldig vanskelig valg. Han har også sagt fra seg noe lønn for at dette skal gå. Det var i utgangspunktet en klausul i kontrakten til Tom om at han kunne bli kjøpt ut for 300 000 kroner. Men de har nå terminert kontrakten så at Lillestrøm ikke skal ha noe mer utgifter i forbindelse med trenersparking av Jørgen Lennarsson på mandag også. Så det er en mann som åpenbart blør for den klubben her, og som har veldig lyst til å lykkes. Nå vet jeg ikke helt hvordan utsnittet er, men jeg tipper hvis du kommer litt lenger inn, så blir det bedre. Der, ja. Det kan bli bedre. Det er jo en artig kar vi har med å gjøre her, en sitatmaskin som har skapt overskrifter i norsk fotball i snart 20 år. Hvordan tror du de to neste ukene blir for Lillestrøm-fansen, og ikke minst alle oss som er glad i norsk fotball? Nei, jeg tror han kan bidra med humor, godt humør og sitater som gjør at folk automatisk slapper av litt, og jeg tror det er veldig viktig i den situasjonen her, hvor det er enormt med press på spillerne, hvor de er uten selvtillit. Han sier at det er det å gjenskape gode prestasjoner, snakke med spillerne om når er sist de var gode, skape en film som kan rulle og gå opp i hodet, finne tilbake til de gode øyeblikkene. Jeg tror Tom er veldig riktig mann der. Jeg får i hvert fall tro på at dette er en mann som kan være i stand til å få til nettopp dette. Så er det sånn at han snakker om den angsten og frykten da, som åpenbart ligger i bånd her, den må snuse noe positivt. Og jeg tror at Tom er riktig mann til å gjøre den biten der. Du sier jo selv, Fredrik, at Tom har mislyktes siden her settinga 4 ganger tidligere. Hvorfor, utifra det som blir sagt på pressekonferansen her, velger Lillestrøm å satse på akkurat han? Nei, de sier jo selv dette, at de tror at i denne settinga her så er han den mannen som er best i stand til å skulle lykkes. Historien har han jo ikke på sin side. Med Sandefjord 2 ganger, så klart han ikke å rykke opp, og han har rykket 1 gang ned med Vålinga. Og han har også rykket ned med Skeid nå nylig, han har rykket ned med Sandnes Ulf. Men han er også kjent som en redningsmann. Han hadde et veldig vellykket prosjekt i Viking, og 2 ganger har han også reddet Kongsvinger. Så han har noe ved seg som gjør at han har i hvert fall et stempel som redningsmann. Da. Så er det vanskelig å si hva mer de har tenkt. Det har gått fort. Jørgen fikk sparken i går. Tom er på plass i dag. Kvaliken er om noen dager. Så det blir spennende å se hva Tom skal få til på den korte tiden her. For han snakket om det selv. Det er 2 kamper og 5 eller 6 treningsøkter. Så det er ikke mye han kan få gjort annerledes. Men nye ideer og sånne ting snakker han om. Så får vi se hva det blir til. Og så blir det også sagt her at det har ikke blitt snakket om noe etter at denne kvaliken er ferdig. Ingenting er avgjort, og det skal tas en grundig og nye evaluering etter det. Med det Tom har prestert tidligere, tror du han har en reell sjanse for å gripe den jobben som han omtaler som drømmejobben sin? Ja, det tror jeg. Jeg tror at over 2 sånne kamper så kan alt skje. Det kan hende at Lillestrøm spiller ball i hatt med start over 2 kamper og likevel rykker ned. Skal han da ikke få jobben? Hvis han likevel har gitt et enormt positivt inntrykk. Han har veldig god erfaring med å ta lag opp fra første divisjon til Eliteserien. Så jeg tror at han kan på sikt være riktig mann for Lillestrøm uansett. Men han vil jo få veldig gode kort på hånda om han redder klubben. Og jeg tror at det blir vanskelig å se forbi Tom Nordli om han gjør at Lillestrøm blir værende i toppdivisjonen som de har vært i veldig, veldig mange år. Og som Lillestrøm-fansen er veldig stolt av. Og Tom Nordli og Lillestrøm skal jo møte Start, en klubb Tom kjenner veldig godt fra før. Hva var det han sa om det å møte sin andre klubb, da, om man kan si det? Ja, han sa at dette er en by han er veldig glad i. Han har hjertet sitt mest her, men han trivdes veldig godt i Start. Han tok de opp fra første divisjon. Han ledet de til et seriesølv. Veldig små marginer som gjorde at det ikke ble seriegull. Han er også en suksessrik mann her på Åråsen, hvor han har tatt cupgull og en fjerdeplass, som i nyere tid er en veldig sterk prestasjon av Lillestrøm. Så det er, han sa selv at det er ambivalent. Det blir litt rart og spesielt for han å spille mot Start, men det er ingen tvil om at han bryr seg ikke noe om det når kampfløyta går, og så det spiller nok veldig liten rolle i det store hele, men at det er litt spesielt for den følelsesmessig, det tror jeg absolutt. Godt sagt, Fredrik. Jeg tror vi lar det bli siste ord. Også det er en ting som er sikkert, det er at det kommer til å bli dramatisk på Åråsen de neste ukene.